Fra vi er barn, speiler vi de rundt oss. Vi tar inn alt. Gleden. Latteren. Kjærligheten. Alt det fine vi har rundt oss. Og vi har noen å støtte oss til. Sånn som en mor. Far. Eller bestefar. Men så kommer det en dag hvor det er slik at valget blir tatt for deg. Du må begynne å stå på egne bein. Og det er da det fort kan føles ensomt. Men er det egentlig det? Eller er det bare en kopp kaffe, et klapp på skuldra du trenger? For kanskje har du bare ikke lagt merke til det. At tryggheten fortsatt er der. I alt du ser. Tillit er ikke noe som kan kjøpes. Tillit er noe som må bygges opp over tid. Og det har vi gjort i generasjoner. Tryggheten ligger i de som ser. Og vi ser deg.